Nå sparker vi i gang Kornetex store julekalender. Hver dag avslører jeg en helt ny lifehack, og i tillegg blir det konkurranser. God jul! Hei og velkommen tilbake til Kornetex julekalender. I dag er det 19. desember, og bak dagens luke finner jeg fløte og en plastikkpose. Tenk deg at du er ute på telttur, og så plukker du deg noen deilige bær, men du vil ha krem til. Og du har jo ikke noen mixmaster eller noe sånt kjøkkenmaskin til å lage krem med. Derfor skal jeg vise deg hvordan du kan lage krem bare med en plastikkpose. Først så krøller du sammen posen litt, så heller du fløtkremen oppi her. Så tar du en liten dash med sukker. Det neste du gjør er å blåse litt luft i posen. Så spinner du den rundt og slår en knute. Når du har gjort det, så er det bare å begynne å riste løs. Sånn! Etter 3 minutters risting ser den ganske så klar ut. La oss smake. Se her, denne kremen ser kjempefin ut. La meg smake. Kjempegod krem! Det er alt vi hadde her fra dag på Kornetex julekalender. Vi ses i morgen for nye lifehacks. God jul!